Jeg heter Julie Lindbøl, jeg kommer fra Fredrikstad og jobber som bedriftssykepleier og HMS-rådgiver i Grønn jobb. I jobben min så gjør jeg målrettede helseundersøkelser av ansatte hos kundene våre i mange forskjellige bedrifter. I tillegg så bistår jeg med det systematiske HMS-arbeidet. Det beste med jobben min er å føle at man kan bidra med noe. At man kan bidra med en forskjell, og at man gjør bedriftene klar over eksponeringene de ansatte utsettes for. Slik at man kan iverksette tilstrekkelig tiltak, slik at eksponeringene ikke fører til sykdom over tid. På fritiden min så er jeg stort sett sammen med familie og venner, så elsker jeg å reise og oppleve alle de fine tingene verden har å tilby.